Jeg mener at han er mye mer enn bare polpunkt og kuldegrader og en jakt etter giftige kvinner. Her oppe i andre etasje er jo soverommene og kontoret og sånt noe. Her er arbeidsværelse til Roald Amundsen og bad og omkjennelse. Han er en fyr med følelser, med kjærlighet, med omtanker. Jeg tror Amundsen var en god reserve beste pappa. I 1918 så dro Amundsen ut på en ekspedisjon. Da seilte han langs med nordkysten av Russland, østover, som utgangspunkt for å la seg drive med skuta si over Polhavet og over polpunktet i Nansen sine fotspor. Denne ekspedisjonen fra 1918, den skulle bli hans første store nedtur, for han fikk aldri fullført den. Han kom faktisk aldri noe særlig lenger enn kysten av nordøst-Russland. Der frøs han fast med skuta i flere omganger, flere vintre. Det som skjedde da, det var at han kom i kontakt delvis med handelsfolk i området og delvis med urinnvånerne i nordøst-Sibir, som heter Tsjuktsjeran. Og det var i den forbindelsen at han overtok ansvaret da, for to små jenter. Den ene hette Camilla Carpendale, og den andre vet vi faktisk ikke hva opprinnelig hette, men hun fikk da navnet Nita eller Kakonita. Her inne i enden av gangen så er det som blir omtalt som barnerommet. Det var her jentene hadde rom i de årene de bodde her. Senere så har dette rommet bare vært brukt som et lagerrom, og det er derfor det er litt strippet i dag, og vi vet helt egentlig ikke hvordan det så ut da jentene bodde her. Dette var på en tid der Amundsen var begynt å bli litt eldre, helsa hans var ikke riktig så bra, han hadde ikke noen egen familie, og så laget han seg en slags familie på denne måten. Og der var det nok et følelsesmessig behov som lå bak, og som også han ga uttrykk for i dagbøker og sånn. Men dette er jo i høyden halve sannheten, for det å dra til fjerne strøk og erobre dem, og så ta med innfødte folkeslag og urinnvånere tilbake, det er jo faktisk noen ting som har en 500 år gammel tradisjon. Det hører sammen med kolonialismen. Det sto om dem i avisene, og de var jo også på en måte et veldig slående motiv, veldig fristende for journalisterne, denne kontrasten mellom liksom den mannlige polarhelten og så disse to jentene. De var rett og slett en veldig fristende og spennende sammenstilling å både skrive om og lese om. Dette er 100 år siden. Ingen av oss kjente hverken jentene eller Amundsen eller var der. Så det å prøve å forstå den historien i 2021 er vanskelig. 90 og Camilla bodde jo i Norge i rundt 2,5 år. De ble stort sett passet på av andre enn Amundsen, av venner og familie, fordi Amundsen stort sett var borte. Når jentene kommer til Norge i 22, så er allerede Amundsens økonomi vaklende, og i 24 så slår han seg personlig konkurs. De måtte reise tilbake til Sibir. Og det måtte de i stor grad gjøre alene og på ganske improvisert vis, for da Amundsen sendte dem av gårde, så var ikke den reisen noe særlig godt planlagt. Det tok dem et sted mellom 9 og 10 måneder. Her står det. Vi har ikke mye etter jentene. Kanskje er dette en av deres senger. Vi vet ikke enda. Det er i hvert fall en godt brukt seng. Så vi får grave videre. Som voksne så slo Camilla og Nita seg omsider ned i området rundt Vancouver, altså sør-vest Kanada. Der fikk de familier. Camilla ble hjemmearbeidende, mens Nita tok lærerutdanning. De forble venner hele livet, men dro aldri tilbake igjen til Norge.
De døde faktisk samme år, i 1974. Så ingen av dem ble spesielt gamle. I slektningen til disse jentene så er det også forskjellige fortellinger om Amundsen og jentenes opphold her i Norge, og oppfatninger om hvorfor historien ble som den ble. I familien til Nita så er det ofte en oppfatning om den kjærlige, gode Amundsen som tok til seg en jente i nød, mens i Camillas slekt så har det vært fortellinger om en Amundsen som kynisk sendte fra seg jenter og tilbake i en familie som allerede hadde nok å gjøre. Det er vanskelig å sette to strek under historiesannheten.